Ja, jeg står utenfor uthuset her i hagen, som er da et bruker det som sånn hobbyverste, hvor vi lager ting av glass. Derfor står det mye flasker her av innslag som folk donerer til oss. Men det er altså blitt fullstendig rasert og delvis ødelagt av rotteinvasjon. Nå ser det forferdelig rotet ut. Jeg skal nok prøve å gjøre på et verste, men jeg holder på å rydde opp i dette her. Og etter hvert som jeg graver lenger og lenger ned, da har jeg fylt opp en hel sekk her med både utstyr og verneutstyr og sånt som er bare å kaste. Og her har du da etterlatenskaper, og det er musepiss, og, eller rottet der er rotter. Rotteskit. Og urin i store mengder. Se oppå hva jeg kommer til på alle disse stedene, men det ligger jo her i store dunger. Både rottelik og andre, som du ser, etterlatenskaper. Jeg har vært her, jobbet tidligere i vinter, og vi på grunn av konas helsetilstand tilbringer deler av året litt varmere strøk. Hun tåler ikke dette her fuktige vestlandsklima. Det går på helsa løs. Men jeg kommer altså tilbake igjen til et rottereir. Og man får jo ikke tak i ordentlig rottegift lenger heller. Jeg har litt regler mot slikt. Jeg har faktisk importert litt selv, så jeg skal kanskje klare å unngå dette her flere ganger. Men det er gjort skader her for betydelige summer. Egentlig. Det går vel egentlig ikke an å regne i kroner og øre det de har ødelagt, men det blir jo en betydelig jobb å få sanert ut og ryddet opp i dette her. Det er overalt rotteurin. Jeg har tatt opp dette her med kommunen detaljige ganger. Det er ikke første gang vi har problemer med rotter. De har også vært i kjelleren min, så det må jeg også rydde opp og kaste en del. Men utallige oppfordringer til kommunen om også å legge ut åtestasjoner på grunn av disse søppelkonteinerne de har rett utenfor huset her. Men det henviser de bare til Enger, som eier dette her. Og Enger henviser tilbake igjen til kommunen. Og ingenting blir gjort. Jeg som er da nærmeste nabo, selv om jeg nå har jo pusset opp både dette her og hovedhuset, får da problemene med dette her. Sånn er det. Det er forferdelig trist og tragisk at ting skal bli ødelagt på den måten.